Vi er på Stavernfestivalen, og herregud, så god stemning det er. For mange så handler blant annet festival om å finne seg en festivalflørt. Jeg er ikke fremmed for det selv, og nå skal vi finne ut hvordan. Hvordan får man seg egentlig en festivalflørt? Det er jo bare å være smilepent og blunke litt, kanskje. Ikke være en drittsekk. Bare være seg selv. Sånn som alt som Paradise Hotel-tjengen sier, 110% seg selv, så får du... 110% seg selv. 110% seg selv. Og så bare kjør på. Og så står man midt i morsbiten, og så bare sier, ei, du er fin. Ja. Det er det man sier. Det er trikset. Ja, det er trikset. Det er veldig direkte, da. Ja, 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 men man må være direkte. Lykke til, da. Tusen takk. De var dritsøte. Jeg trodde de var en festivalflørt. Jeg lurer på om folk er i gang så tidlig på dagen med å drive og flørte og sånn. Vi får prøve å finne noen som faktisk sitter og prøver å skaffe seg en festivalflørt, da. Hvordan får man seg en festivalflørt? En hva da? Festivalflørt. Det lurer jeg også på, så jeg skulle gjerne visst svaret på det. Hvordan får man seg en festivalflørt? Det er egentlig bare å gå casual mingle. Mange jenter er veldig, hva skal jeg si, mottagelige for en sommerflørt når det kommer til sånne ting som det er. Mottagelige? Ja, og sånn at de er ute etter da. Hva er det du sier da når du går opp til en jente? Trenger ikke å si så mye. Nei, jeg var kødd da. Bare se på de, og så er de din. Men er det noe med antrekket du har tatt på deg i dag? Fordi du skiller deg jo litt ut. Er det noe du har gjort for å faktisk skille deg ut, sånn at flere kan se deg? Ja, ja, er du gæren. Det er litt gøy når folk liksom tenker, ok, alle går liksom i sånn, ja, t-skjorte, genser rundt livet. Det er sånn vanlig. Så det er liksom gøy å vise litt. Da blir du mer lagt merke til. Ja, absolutt. Har du tenkt til å skaffe deg en flørt i dag, eller? Nei, jeg får ta det rolig, så får vi se hva som skjer. Ta det rolig, gå bort og bare se på de, og så er de din. Nei, da må du slutte. Nå setter du meg dårlig lys. Neida, men lykke til da. Tusen hjertelig. Tusen takk. Nei, smil, så er det greit. Det er det som skal til. Smile, så får man seg en flørt. Jeg er ute og smiler og danser. Herlig. Gode råd, da skal jeg ta med meg det videre. Tusen takk. Smil og danse, det kan jeg klare å gjøre. Det skal jeg gjøre. Festivalflørt. Ja. For det første, så må du ha masse glitter. Og så må du være den raskeste på festområdet, så du kan nå alle de peneste damene på hele festområdet. Du skal bare løpe etter pene damer. Ha på raske briller og bare kjør på. Nei, du må være her selv. Være seg selv, ja. Det er det viktigste. Da tror jeg det er charmere enn noen. Det viktigste da er å dresse opp litt fargerikt og være glad og imøtekommende. Ja, være seg selv, rett og slett liksom. Hvordan finner man seg en festivalflørt? Ja. Følg strømmen. Hva mener du med det? Det ordner seg alltid. Er det noen av dere som skal skaffe dere en festivalflørt i dag? Ja. Ja. Deg. Nei. Ja. Så hyggelig. Bare blunke liksom. Det er bare blunke. Bare det du trenger å gjøre? Det eneste. Flunke hver gang. Du må vise magen. Du må vise... Ja, flekke opp skjorta, kanskje ta meg, ta brillene kanskje, blunke. Der blunker jeg, så det funker hver gang. Og vise gensa, så er det der. To kalde sidere, vet du. Er det noen av dere som skal skaffe dere? To i barn, for da har du en å gi bort. Hva sa du nå? Du må kjøpe to i barn, for da har du en å gi bort. Vi har jo spurt mange av de andre festivaldeltakerne om det her, men så tenker vi at vi har lyst til å spørre deg som artist, som faktisk opptrer her på Stavernfestivalen. Hva er ditt beste tips til å få en festivalflørt? Å, herregud, jeg tror virkelig ikke at jeg er rett person å spørre. Nei, altså, jeg tenker at hvis du drar frem noen gode moves... Noen gode moves? Ja! Vi på scenen setter i hvert fall veldig pris på det. Det er et godt tips. Så kan du klare å hanke inn en kjekkass eller... Ja, jeg vet ikke. Det har kommet mange... Jeg tror det hadde funket. Det har kommet mange morsomme svar, blant annet å være seg selv er jo det de fleste måtte si. Ja, ja, det synes jeg alltid man skal være. Ja. Og de fleste, eller mange har svart, og, hva var det, dra opp skjorta og vise gønsa. Altid ha to øl, for da kan du gi vekk den ene, ta av solbrillene og blunke. Ja, det var ikke så dum, den der å ha to øl, så du kan gi bort den ene. Det har jeg også litt trua på, tror jeg. Nei, jeg tenker noen gode moves, det hadde i hvert fall jeg blitt skjermert, tror jeg. Godt tips, tusen takk. Vi har spurt flere av festivaldeltakerne om det her. Mm-hmm. Og det er jo mange som lurer på det her, og som har lyst til å få til det her når de er på festival. Okay. Og det er, hvordan er det man får en festivalflørt? Ah, jeg vet ikke. Jeg har aldri flørtet på festival. Jeg har hele tiden vært forholdende. Men,
jag vet inte, alltså så här, att träffa någon som du aldrig har sett innan och flirta lite typ. Ja. Det är härligt om man går på festival och upptäcker att man gillar samma musik. Det tycker jag är en ganska, inte viktig del, men en härlig så här, gemensam sak man kan ha. Så man kanske kan följa med på någon spelning, ta en liten drink om det finns, bara skratta mycket, jag vet inte. Jag är så dålig på att flirta på det sättet. Alltså. Det var någon som gav ett väldigt gott tips igår, och det är att man alltid ska ha två öl i handen, för då kan man alltid ge bort den ena. Ah, den, ja, den är bra. Den är bra. Det var ett gott. Ja, absolut, det är ett bra tips. Okej, okay, så de rådene vi nu har fått för att få oss en festivalflirt är att man må gå med något som gör att man skiller sig ut. Man må ta skjorta och visa gönsa. Alltid ha två drinkar i handen så att man kan ge bort den ene. Ha på dig raska briller så att du kan komma där fort fram och plöja över flest möjligt. Och så kan man gå in i morsbiten och säga att någon är fina. Jag känner inte helt hur man ska klara att snacka över musiken, men det kan man göra. Och det sista rådet, det är ju världens största klisché, men det är att vara sig själv. Kanske det funkar, kanske inte. Lycka till.